jeg tenkte å begynne, siden jeg har far og sønn her nå, så tenkte jeg å begynne med et bilde som du har malt, Odd. Og det er et bilde som vi får se her nå, som heter Livredderen. Og det er begynnelsen på, det springer ut av egentlig begynnelsen på deres historie. Hva handler det bildet om, Odd? Ja, altså, det var at Øde ble alvorlig syk. Han ble smittet av sin bror fra barnehaven. Og da det var gått 3-4 uker, så ble han så syk at han måtte til lege, men legen trodde han skulle overleve det, og så ble han hvitere og hvitere, og til slutt så så han ut som et stearinlys nærmest i ansiktet. Og jeg var da borte, og så kom jeg hjem, og da så jeg at nå lå han og døde. Og til slutt så fikk jeg gudskjelov tak i det private sykehuset hvor vi var medlem. Og så endelig, etter masse spetakkel, så fikk jeg den til å komme. Da han fikk se Øde da, så sa han bare med en gang at Øde er nesten død. Og så døde Øde i drosjebilen som gikk på sirener opp til sykehuset. Da døde han. Og da var han død en stund. Og så kom han opp på sykehuset, og så satte de i gang for å redde ham. I en drosjebil med en lege da, eller? Ja, med en lege som kom fra det private sykehuset. Så saken var at han var død ganske lenge, og da han senere ble døpt, så sa jeg da i talen da, at han hadde vært innom dødsriket. Og jeg var veldig spent på hva han skulle fortelle om det senere i livet. Jeg husker jeg skulle på en tur med gutta på tur, eller hva det var for noe. Og da ville han absolutt følge meg til et sånt sted, hvor det kom en seilbåt som skulle hente oss. Og det var da jeg i grunnen oppfattet at vårt vennskap begynte egentlig. Før det var han en baby som lagde sånne rare grimaser om natten. Så jeg var jo veldig redd for at han var alvorlig skadet av den ulykken. Og fordi det er jo helt forferdelig hvis det skjer noe sånt på den måten. Og det var det jeg var redd for hele tiden, at det skulle skje et eller annet, og det satte i gang. Men så fant vi gudskjelov ut etter hvert at det var Tourette. Som du også har? Ja, jeg har hatt det veldig sterkt, men nå har jeg greid å holde det nede i stor grad. Men det går innover da, så det blir jo OCD i stedet for. Så det betyr veldig mye angst for mennesker. Jeg har ikke noe angst her, for her har jeg liksom kontroll på det. Men blant mennesker sånt, så går ikke det så bra. Det gikk bra med deg? Ja. Og da sitter du her. Du har altså gjort en dokumentar om din far. Ja. Og du har gjort den sammen med broren din. Ja. Og det er 6 episoder, og han er ikke med. Nei, han er ikke med. Det er hele poenget. Hvorfor er det hele poenget? Jo, altså det rare med spesielt nordmenn da, er at de ser ikke på hva en personlighet har gjort før han er dødd. Ikke sant? Mens han lever, så bare plager de ham. Men så plutselig, når han er død, så plutselig legger de merke til at han gjorde noe. Ikke sant? Og det er det folk som vil ha litt. Da. Så du lager en dokumentar som om at han ikke lenger var i livet? Ja, det kan du si. Eller, altså... Det er en respekt overfor hans verk. Ikke sant? Så på den måten så... Det er om hans konst, ikke om honom. Ja, kan si det. Vi lærer om ham, men det er ikke noe sånn hvor vi stikker mikrofonen opp i ansiktet og sier, nei, nå må du svare, liksom. Ja. Det er en jakt, altså. Serien heter Jakten på Neidre. Hva er det viktigste du har lært av Odd? Det viktigste jeg har lært, det er vel kanskje at jeg kan velge hvilken tid jeg vil leve i. At jeg ikke behøver å ta til takke med samtiden. Hva mener du da? Jo, fordi man er jo kastet inn i en tid. Vi er jo kastet inn i det 21. århundre, ikke sant? Hva om vi ble kastet inn i det 16. århundre? Hva hadde vi gjort da? Hadde vi kanskje vært helt annerledes? Ikke sant? Og altså poenget er jo at man velger ikke sin samtid. Og da har jeg lært min far at jeg kan faktisk studere historien, og så kan jeg velge meg en epoke som jeg trives i. Det er som skådespillere, det vi gjør. Så kan jeg leve efter den, ikke sant? Altså, det er jo ikke bare hvordan man kler seg, hvordan man handler, eller altså moralske spørsmål.
I det hele tatt, folk som studerer historie blir jo mindre fordomsfulle, ikke sant? Fordi de får et større perspektiv. Og det dette perspektivet. Hvilken tid lever du i, da? Ja, det har jeg ikke helt kommet frem til. Jeg lever i alle fall ikke i dag. Så er dere enige om hvilken tid dere vil befinne dere i? Ja, stort sett. Jeg er litt sånn, jeg er litt betatt av rokokkoen. Men min far oppfatter det som en parfymert parodi på en tid. Så tror jeg så... Så det er litt uenigheter, men vi er enige om at denne tiden at vi ikke skal ta takt til med samtiden i alle fall. Men betyr det at dere lever du helt avskåret fra alt moderne i den grad det går? Eller er du på Facebook, holdt jeg på å si? Nei, jeg har ikke vært med på det eventyret der. Fordi jeg vet at det en bitteliten fiskedam. Oppi der noen små karussefisk. Og det de som medlem av Facebook. Det en trang liten verden. Mens de selv tror at de snakker til verden, så snakker de egentlig bare til en liten karussedam. Har han gjennom din oppvekst gjort de vanlige fartingene? Altså drar dere på ferier, for eksempel? Nei, vi drar ikke på ferier. Ferier for underklassen, det lærte jeg veldig tidlig. Det i hvert fall veldig slitsomt. Ja. Okay. Ja, det gjør de for å føle at de har råd. Nei, det... Har han vært og nå skal du sitte her bare og være objektodd litt grann. Har han vært en far som har vært på foreldremøter, for eksempel? Nei. Nei, han har gjort alt det andre, men ikke foreldremøter. Men alt det andre? Ja. Så sånn sett så har han vært også en vanlig pappa? Ja, det kan jeg ikke. Jeg regner med det. Jeg kan ikke uttale meg om det, fordi jeg ble egentlig ikke... Kan du si, jeg har egentlig ikke noe forhold til min barndom på den måten. Jeg har blitt kjent med ham mer i tenårene. Hvorfor ikke foreldremøter, Odd? Du har 7 barn. Jeg synes foreldremøter skremmende, fordi det så sentimentalt der. Hvordan? Jeg jo veldig opptatt av at følelseslivet skal gå utover, ikke innover. For innover det så mørkt. Og jeg har litt inntrykk av disse barnesakene, at det blir sånn innoversnakk som blir veldig vanskelig å være med på. Så det har jeg unngått. Min kone har gjort det veldig utmerket. Gillar du foreldremöten? Nej. Ja, men jag kan vara rätt blyg. Alltså jag har inte gått på många föräldramöten genom åren. Men vi har liksom brukar ha separata samtal. Jag tycker att det är väldigt svårt att vara i stor grupp. Jag kan bli rätt blyg. Jag brukar sätta på mig hörlurar och låtsas som att jag har musik på innan mötet börjar. Liksom. Så man står liksom rör sig lite så man ändå hör vad som pågår fast man inte behöver bli störd. Ja, det inte behöver bli känt med alla de andra föräldrarna. Ja, jag tycker jag tycker små konversationer är jättesvårt. Jag blir ofta väldigt för ärlig och alldeles för direkt. Och så kan det bli konstig stämning. Så du känner dig igen i det Odd säger om denna lite sociala angsten som... Ja, men det är ofta... Alltså jag vet inte, det känns som en rätt så... Det en pinlig situation för alla tre. Ja, det blir liksom en... Ja, men jag tycker om samtal i små grupper. Jag tycker det är svårt när det blir för stort. Ja. Det finnes jo også menn som med på pusteøvelser sammen med den gravide. Ja, sånn innan fødselen. Altså før fødselen så skal man lære å puste. Og jeg har ikke vært med på noen pusteøvelser. Nei. Nei, men altså, alle bidrar med sitt. Min far ekstremt fokusert. Og altså... Det jo litt av poenget med denne serien, å forstå det. At, altså her snakker vi ikke om Rembrandt har kanskje malt 10 mesterverker, men Odd har kanskje malt 100. Og dette forstår jo ikke samtiden. Det var generøst da. Ja, nei, det ikke generøst, det ganske saklig. Innenfor mitt felt dette ganske saklig. Altså, de store ordene kommer ikke fra meg. Det har jeg ikke lov til på en måte, siden jeg sønn. Men du har selv sagt en gang at du en person som klager mye, Odd? Ja, men jeg må jo innrømme at jeg tror vel kanskje at jeg har levet noe av det lykkeligste livet som et menneske kan klare å oppleve. Og det skyldes at
jeg har en familie som blant annet Øde en del av, som hegner om meg på en fantastisk måte, min kone særlig. Slik at jeg har jo levd i et lykkeland på en måte. Det synes du kan få en applaus for. Nei. Før vi avslutter, jeg må spørre deg, dere kommer altså kjørende nå opp fra Helsingborg, hvor dere nå bor. Du bor fortsatt hjemme? Ja, det vil si jeg bor med min far og hans elever. Det var han som fant huset, og der kunne man ta bort hele etasjen. Og så fikk man nærmest en katedral opp. Enormt høyt opp. Og så ble det veldig fint. Og du kan se Danmark. Jeg kan se helt ned til København. Og man kan si at jorden også er rund, slik jeg har malt mange ganger. Så det er jo helt drømmeaktig. Men er det også som at ringen er sluttet, nå som du er tilbake i din fødeby? Nei, jeg synes begravelseslunden er svært vakker. Og jeg sa til en som var innom der en gang, så sa jeg at den er så vakker, den gravlunden, at de som ligger der må ha det vidunderlig. Og da sa han, huffa meg, sa han. Så jeg tror ikke det er derfor jeg kom dit. Akkurat. Ja, det var godt å høre. Det var det jeg ville bare... Takhøyden. Men det var vakkert her, altså. Ja. Odd, Øde, tusen takk for at dere er her i dag. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.